Godt folk i hytte og hus, hjertelig velkommen til denne lanseringsfesten for vår store kjærlighet, David Bowie. Og vi som er her i kveld har én ting felles, og det er nettopp vår kjærlighet til han. Og gratulerer med dagen, gutter. Jo, takk for det. Tom og Andreas, du er forlegger, og du er initiativtaker. Og jeg vet at du bruker å si at du skulle gi den til deg selv i 60-årsgave. Og nå er den her. Ja. Hadde du tenkt på at barnet skulle bli så pent? Jeg hadde det. Og det var også viktig for meg at vi fikk da det norske perspektivet. Altså, vi ville starte i Bodø, gå ned til Kristiansand, ha med alle venner og feire denne fantastiske artisten, som har betydd så mye for meg, og sikkert så mye for alle som sitter her i kveld. Og boken er blitt fantastisk. Jeg har lest den. Den er kjempegod. Nå, Andreas, som forlegger, ikke sant? Du driver normalt sett platebutikk. Hva var det som gjorde at du ikke kunne si nei til et tell bok om Bowie? Det er laget mange bøker om Bowie, men denne her er unik. Norske forfattere og skribenter som, og litt sånn satt sammen av litt sånn ulike, fra litt ulike perspektiver, så har vi gjort dette til en veldig sånn litt annerledes. Det er ikke en sånn veldig sånn gubbebok, og det synes vi var veldig kult da. Tom, ikke bli for nærmere nå, det er ikke en gubbebok. ikke gubbebok. Vi har med masse unge sprekeryper. Marianne Jemtegård, Jasmin Syed, Maggie Ronson og Åse Katrine Dahle. De har stått i kø for å hjelpe oss. Og når jeg har stått og lest i denne og bladet den, så føles det som en sånn god gammeldags minnebok. Det er minnebok, ja. Og det er min minnebok. Ja, og at, si stakkars de som må bo i landet der, for det loftet og den kjelleren din kan jo ikke se ut. For det, her er det alt fra bussbilletter til konserter til alt du har samlet på. Ja, vi har dekket det meste, men jeg får liksom ikke fullrost alle de som har hjulpet meg gjennom hele prosessen da. Det begynte med at jeg støtte på Torgrim Eggen på en kafé, og dermed så var vi i gang, og nei, de har stått i kø. Ingen som har sagt nei. Det har vært helt fantastisk også. Og i salen her på sentralen så er det jo mange av de som har bidratt. Mange av bidragsyterne, så vi skal rose dem skikkelig etterpå med fine intervjurunder. Vi snakket litt om det er den perfekte gave. Jeg vet jo mange som jeg skal gi den til, og det er ikke bare gubber. For inni her så er det så mye som er relevant for ungdom til godt voksne. Så det må jo være enkelt å markedsføre selv. Absolutt. Her får vi jo både diskografier, vi får liksom moteperspektivet, vi får ja, alle disse konsertbildene fra Ekeberghallen. Og, usette. Altså, usette. Veldig mye usette bilder. Fra norske fotografer. Ja, for det er jo det som er gøy, er jo at vi har faktisk et helt norsk perspektiv på dette. Ja, og flere av de fotografene sitter her i kveld, som har vært generøse mot oss. Og så ikke minst, så skal vi ha en konsert. Å ja, det gleder jeg meg til. Og vi snakker jo Top of the Pops og Crème de la Crème av norske musikere. Med Goon Squad. Rett og slett. Ja. Så skal vi ha litt musikk? Gjerne. Er dere klar? Dem. Knows me now.
look up here, man, I'm in danger. I've got nothing left to lose. I'm so high it makes my brain whirl. Drop my cell phone down below. Ain't that just like me?
and no money. Remember, I always let you down when you need them. Oh, blue jean, is heaven any sweeter than blue jean? She's got a police bike. She's got a turned up nose. Sometimes I feel like, oh, the whole human race. Just in my blue jeans. Oh, my blue jeans blue. Blue jeans can send me. Oh, somebody send me. Somebody send me. Oh, somebody send me. One day I'm gonna write a poem and a letter. One day I'm gonna get that faculty together. Remember, like everybody has to wait in line. Oh, blue jean, now look out world, now you know I got mine. She's got Latin roots. She's got everything. Sometimes I feel so green, I can stare for a thousand years, colder than the moon. It's been so long. I've been putting out fire with gasoline. See these eyes so red, red light jungle burning bright. Those who feel me near, hold the blind. It's been so long. Still this palsy night, a plague I call a heartbeat. Just be still with me. You wouldn't believe what I've been through. You've been so long.
so blue, an ageless heart that can never mend, these tears can never dry, a judgment made can never bend. See these eyes so green, I can stare for a thousand years, just be still with me. You wouldn't believe what I've been through. It's been so long. Well, it's been so long that I've been putting out the fire with gasoline. Putting out the fire with gasoline. Been so long. Been so long. Well, it's been so long. Been so long. Putting out the fire. Been so long. It's been so long. Selveste Arvid Skanke Knudsen. Velkommen hit. Veldig hyggelig å være her. Gratulerer med dagen. Takk, og like måte. Kjempegrattis til Tom og til alle bidragsyterne, inkludert deg. Og det har blitt en veldig, veldig bra bok. Men jeg sa når jeg begynte å lese den, da du kom til ditt kapittel, om hvordan du klarte å analysere liksom litt, forklare meg litt om hvordan Norge var på 70-tallet, og det var nesten kjemisk fritt for Sigge Stardust. Ja, altså Norge i 1971 omtrent, da glamrocken brøt gjennom. Vi var jo en slags sånn amerikanisert Albania på en måte. Vi hadde en TV-kanal, vi hadde en radiostasjon, og motebildet og det politiske konjunkturene skrek ikke akkurat etter menn som skulle gå rundt i sminke og science fiction-kostymer. Men hva var det? Var det kun at vi var bakpå? Var vi liksom så nært krigen at vi hadde... Nei, vi var vel litt bakpå, og så hadde vi en ganske sterk venstre side. Og de ønsket seg kanskje litt sånn autentisitetsideal. Det var mye vadmel og lite glam, for å si sånn. men hvordan ble Bowie mottatt da? Altså av den gemene hop i aviser og... Ble han omtalt i det hele tatt? Ja, han fikk en del omtaler, en del negative omtaler også. De nye ungdomsbladet, de omtalte han blant annet som et skrikende intetkjønn. Det hadde ikke gått i dag. Nei. Men altså, glam rock-bølgen som liksom startet med T-Rex og Bowie og Roxy Music og fikk veldig mange forskjellige uttrykk. Den appellerte til unge folk,
og unge folk var kanskje ikke så mye viktige avislesere på den tiden, så stort sett så ble man ignorert, tenker jeg. Ja, de var ikke så viktige for TV eller radio heller. Nei, vi fikk noen innslag, og vi fikk også norske grupper som til en viss grad prøver å leke seg litt med glamrock-formuler, sånn som Jonas Fjell Rock'n'Roll Band, som brukte sminke og hadde artig navn og sprø kostymer. Og Flax for eksempel, som hadde brukt skelettdrakt lenge før Jahn Teigen. Men det var litt sånn spede forsøk, og vi var stort sett litt for robuste og sosialdemokratiske her oppe. Så vi var redd for det annerledesheten og det Bowie representerte? Altså, det en spesiell tid. Altså, Norge var preget av for eksempel store debatten om medlemskap i EF eller ikke. Altså, loven mot homofili i Norge ble ikke opphevet før samme år som T-Rex slo gjennom i England. Så vi hadde vel tankene våre litt andre steder, kanskje. Men jeg snakket med noen som sa at du kunne faktisk se spor av Bowie i gatene. At litt av ungdomskulturen tok det til seg og glemme på. De tøffeste gjorde det, og en tegneserieforfatter som heter Christopher Nielsen, en av mine favoritter, han har jo skrevet en serie som heter Narverne, og Narverne henger utenfor Narvesen, og har på seg, ja, om ikke så veldig mye sminke, så i hvert fall en viss type platåsko og klær, og digger Sweet og Slade og de andre store bandene fra glamrock-bølgen. Men de er jo da ikke, de er jo blitt bare en parentes i musikkhistorien i forhold til hva Bowie er blitt. Det tror jeg skyldes at Bowie hadde en helt unik evne til å forandre seg, til å ta opp i seg nye strømninger, til å stå fram i stadig nye gestalter. Ja, og fjerne seg fra sine gamle alter ego. Hva tror du det var som gjorde at Bowie hadde alle disse Sig Stardust og The Thin White Duke? Jeg tror han var veldig interessert i skuespill. Altså, han var barn, akkurat som Mark Bolan som startet T-Rex, så var de begge to barn av modbevegelsen. I modbevegelsen så visste man betydningen av å kle seg bra og ha en skikkelig cool attitude. Og Bowie var også interessert i miming, i skuespill og sånne ting, og han tok alt dette med seg og bygde sin egen karakter gang på gang. Og det funket? Funket nesten hver eneste gang. Hva var dine høyder i Bowie sin karriere? Jeg må trykke frem den såkalte Berlin-trilogien, som ble gjort med Tony Visconti og Brian Eno. Og så er jeg veldig glad i et litt senere album som heter One Outside. Og helt til slutt så brister hjertet mitt hver gang jeg hører Black Star. Er du klar til å høre mer musikk? Veldig gjerne. Vi kjører. Around.
pass me so slowly. The days fell underneath. Maybe I'll take something to help me. Hope someone takes after me. Guess there's always a change in me. This time I know we could get it together. To find a merciless engine tonight. That would be crazy tonight. That's what I meant to say. You're just something. But what I never say. Say this time. I never meant to cry. This time. But you can never really know. To you. That's what I meant to say. Caught you something. But what I never say. Say this time. I never meant to slow down. This time. But you can never really tell. When somebody wants so much to say. What I meant to say, I'll just say, but what I never say, say this time, I never meant to slow down, but you can never really tell, when somebody wants so much to so white and so
time driving us that we were voodoo. Kids was just crass, now he was an ass with God-given ass. He took it all too far, but boy could he play guitar. Making love with his ego, Ziggy's cocked up into his mind, like a lap on the side. When the kids had killed the man, I had to break up the band. Oh! Fra sentralen midt I Oslo, hvor vi har lanseringskonsert og boklansering. Og en av de som med både på konsert og I boka, du, Knut Skrener, gitargud, extraordinary. En applaus. Takk. Det så ganske befriende ut å gå ut der og vrenge av seg foran et publikum. Var det godt? Ja, det var like gøy å skrive det kapitlet til denne boka der. Eller kanskje når jeg tenker meg litt gøyere å spille solo-gitar. Men vi må jo spørre på vegne av denne intime settingen her. Hvordan står vi som gitarpolitisk når det kommer til David Bowie? Ja, det et veldig godt spørsmål. Det jeg gjorde på scenen nettopp var på en måte en hyllest til det tidlige 70-tallet for David Bowie, hvor han da mest assosiert med glamrock-perioden, Ziggy Stardust, og ikke minst Mick Ronson, da, som hans kreative høyre hånd og gitarhelt, side om side på scenen og så videre, hvor Bowie på en måte fikk sitt internasjonale gjennombrudd, og gjennombrudd I USA, det var viktig. Og på en måte dannet fundamentet da, for den lange, fantastiske karrieren. Og da ble det masse andre gitarrister og masse andre stilarter, men den første, ikke den aller første perioden, men altså de fem platene mellom 1970 og 74, det nok den Bowie som har betydd mest for meg som musikkfan, men ikke spesielt som gitarrist da. Ja, og det, vi ser jo her nå at det samles jo unge og voksne om en av denne her som heier på uttrykket til David Bowie. Du har tatt for deg, altså denne boka heter jo da Ziggy Stardust ikke kom til Norge, men du har tatt for deg de gangene Bowie har vært her. Og der ja. Er det litt sånn tricky, for det ti, men en av de litt spesiell. Det var jo, jeg hadde litt lyst til å se inspirasjonen til det jeg skrev I boka, kom jo I etterkant av hans bortgang I 2016, ikke sant? Ja, januar 2016. Og da ble det jo en voldsom emosjonell reaksjon på sosiale medier. Og det var veldig fint å lese om folks minner fra konserter I Norge opp gjennom tida. Og jeg tenkte på det liksom, når du litt sånn musikkprofil, som jeg har vært, da det sånn at når en rockestjerne går bort, så får du en tekstmelding fra Thomas Talseth I VG. Hva ditt forhold til David Bowie? Kan du svare I løpet av det? Og da tenkte jeg at det sterkeste minnet mitt, ja, det var jo da når jeg så han live på Kvartfestivalen. For jeg har jo alltid hørt på Bowie og vært fan helt siden jeg var barn.
Men liksom, det jo noe med å se det I levende livet, og da, liksom, man vil jo komme nær musikken, og bare tenk på den praksisen med det å ta på artisten når artisten går ned til publikum. Jeg vet ikke om dere ville gjort det hvis jeg gikk ned til dere, men I tidligere 10 år så var det vanlig. Og ja, så, så da fikk jeg veldig mye gode historier, og begynte å undersøke litt rundt disse konsertene. Og det ble på en måte en litt sånn historie også om live eller konsertbransjen I Norge, hvordan den har vokst fram fra fra Ekeberghallens tid og til de moderne sommerfestivalene. Men for å svare på spørsmålet, ja. Den spesielle konserten, jeg vet ikke helt hvem du sikter til, men jeg tenker på dette her etter at den hadde gått bort, ikke sant? At da ble fansen samlet for en siste gang, og det var jo på med internett og sosiale medier som en scene. Og det litt nytt I vår tid, hvordan det blitt viktig for musikkfellesskapet. Men der var jo også Bowie en ener. Når andre gikk imot Napster og laget surdeig I avisene, så begynte jo han å leke selv. Ja. Han var jo alltid foran. Hva var det genet da? Det, ja, altså han har jo alltid vært en person som har som en grunnleggende verdi å se fremover og finne nye veier, som han sier. Og var jo tidlig ute med, var jo en internettentreprenør, før det var et begrep. Og han kjent for det at han liksom spådde det at han sa liksom tidlig på 2000-tallet, at, eller slutten av 90-tallet kanskje var det, at I fremtiden vil musikk bli som vann I springen. Det var det veldig få som forsto, eller klarte å fatte hva han mente med, men det jo der vi I dag med strømming. Så. Tusen takk, Knut, og gå og les kapitlene, det veldig nært og flott. Og nå gjør vi klart for mer musikk. Yes. Face
to face with the man who sold the world. Sørgelig liten sang fra 1969. Letter to Hermione. Treasure dream. I care for no one else but you. I tear my soul to cease the pain. I think maybe you feel the same. What can we do? I'm not quite sure what we're supposed to do. So I've been writing just for you. Say your life is going very well. They say you sparkle like a different girl. But something tells me that you hide, and all the world's warm and tired. You cry a little in the dark. Well, so do I. I'm not quite sure what you're supposed. But I can see it's not okay. He makes you laugh, he takes you out in style. He treats you well, makes you up real fine. And when he's strong for you. And when you kiss, it's something new. But did you ever call my name just by mistake? I'm not quite sure what I'm supposed to do. So I'll just write some love to you. Thank you.
ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. Commencing countdown engines on. Check ignition and may God's love be with you. Sentralen er plassen, og vi feirer geniet David Bowie med et bokslipp og en hylleskonsert. Og i løpet av kvelden så har vi invitert en del av de som har bidratt til denne boka opp på scenen. Og Tom, du driver til daglig med kunst. Og Bowie er jo kjent ikke bare med hvordan han så ut og var veldig kunstnerisk, men han var jo også en samler og en
og en person som brydde seg mye om sine cover. Og du har jo en litt spesiell kompis som du skriver om i boka her. Fortell. Ja, jeg skriver om George Underwood, som mange av fansen kjenner som han som har laget coverne til Hunky Dory og Ziggy Stardust. Der har vi i hvert fall den ene. Ja. Det ironiske med hans forhold til disse coverne er jo at han ikke likte dem. Ja, for han er enkel. Fordi han var en barndomsvenn av Bowie og er en veldig flott kunstner og hadde allerede gjort seg bemerket i rockekretser med coveret til Gentle Giant blant annet og den første Tyrannosaurus Rex-plata My People Were Fair. Men Bowie kom til han med et fotografi som han ville at George skulle rett og slett kolorere, slik at det så ut som disse gamle fargefotografiene fra før fargefilm. Og det synes ikke George var så veldig interessant. Men han fikk han er en kunstner med stor K. Han er en kunstner med stor K. Så han fikk en kamerat av seg til å gjøre jobben, og så ga han bildet tilbake til Bowie, og så er det han som er akkreditert på omslaget. Så han hadde ikke så veldig... Og det samme gjorde han med Ziggy Stardust, så han hadde ikke så veldig gode... Ja, for Bowie kom der også med et fotografi. Ja, et fotografi. Og sa, gjør det samme som du gjorde med Hunky Dory. Og George sa, ok, greit. Og fikk samme mann til å retusjere det, og så ga han det til Bowie, og Bowie sa, ja, det er recovery. Ja, og i Grenland, der du kommer ifra, ikke sant, har dere hatt en utstilling med... Ja, vi skulle feire Bowies 70-årsdag i 2017. Som man gjør i Grenland, ikke sant? Rundt omkring i de små provinsene. Og da var det sånn at det var vel på høsten 2015 at det kom en gjeng med fine unge voksne fra noe som kalles Grenland Bowie Forum. Ja, for det har vi jo også i Grenland. Ja, det har vi selvfølgelig i Grenland. Og de er jo selvfølgelig her i Grenland. Ja, de sitter her nede. Ja. Og de ville gjerne ha en utstilling også i tilknytning til dette, og da bestemte vi oss for en utstilling med George Underwood. Det henger jo ihop, de er barndomsvenner, de var barndomsvenner fra de var 9 år i Speideren, og helt fram til David døde. Og vi får jo hele den historien i boka. Hele historien boka, får vi i den fantastiske boka. Og billedvis. Og, ja. Og så har du med deg et kunstverk her også, du må ta det opp og vise oss. Ja, vi var jo over og besøkte George, han bor i en bitteliten landsby på den engelske landsbygda midt mellom London og Brighton. Og vi var der et par uker etter at Bowie var gått bort første gang. Og det var et veldig følelsesladet besøk. Og han var veldig emosjonelt preget av at barndomsvennen og bestekameraten hadde gått bort. Og da vi jobbet med det som ble utstillingskatalogen og boka til denne utstillingen i Porsgrunn, så ba jeg George om å tegne vennen sin, David. Og det sa han ja til, og så gikk det et par dager, og så fikk jeg denne tilsendt på e-post. Ikke dette da, men et bilde av dette. Og jeg synes det er et så fantastisk nydelig portrett av en fantastisk kunstner, men også av et fantastisk menneske som George og alle vi setter så utrolig høyt. Og det viser litt kvaliteten på George sitt kunstnerskap, at det handler ikke bare om likhet, men det handler litt om å fange sjel og karakter til et menneske. Og jeg tenker også på, Bowie var jo også en kunstsamler. I boka her så får vi jo denne besøken han hadde hos Odd Nerdrum med en undercover journalist, som er en ganske finurlig historie. Ja, de var sånn, George sa at vi var telepatisk linket, sier George om Bowie, og både når det gjaldt kunst, når det gjaldt musikk, når det gjaldt film, så var det som om de på en måte fant de samme tingene samtidig, og Nerdrum var en av de kunstnere som de snublet over på 80-tallet begge to og ble store fan av. Og Bowie var jo en stor og kjent kunstsamler i tillegg til å være artist og delte den interessen for den type kunst, og hadde veldig mange av de store, viktige Nerdrum-portrettene hjemme i New York. Og jeg husker da jeg var og så på Astrup Førny for en del år siden, en stor retrospektiv,
så med Nerdrum så stod det under utlånt av David Bowie. Det synes jeg var veldig gjevt. To helter på samme vegg. Det ganske kul. Men alt dette finner vi i boka, så takk for at du kom, og med deg på veien skal du få litt god gammeldags Bowie. Takk for det. Harold.
one. It's Warhol, actually. Want an eyesight? Hole. It's hole, as in holes. Huh? Andy Warhol. Andy Warhol. Ho ho ho. Are you ready? Yeah. Like to take a cement fix, be a standing cinema. Dress my friends up just for show, see them as they really are. Put a people in my brain, two new friends to have a go. I like to be a gallery, put you all inside my show. Andy Warhol looks the screen, hang him on my wall. Andy Warhol, silver screen, can't tell him apart at all. Andy walking, Andy tired, Andy takes a little snooze. Tie him up when he's fast asleep, send him on a pleasant cruise. When he wake up on the sea, sure to think of me and you. Think about paint and he'll think about glue. What a jolly boring thing to do. Andy Warhol looks a scream, hang him on my wall. Andy Warhol, silver screen, can't tell him apart at all. Andy Warhol looks a scream, hang him on my wall. Andy Warhol, silver screen, can't tell him apart at all. Was not so sweet, so I turned myself to face me, but I never caught a glimpse of Ivy Fakers. Much too fast to take that test. Changes. Don't wanna be a richer man. To be a different man, time may change me, but I can't.
The rebels change their size, but never leave the stream of woman permanence. So the days flow through my eyes, and still the days seem the same. And these children that you spit on as they try to change their world are immune to your consultations. They're quite aware what they're going through. Ch-ch-ch-ch-changes. Don't tell them to grow up and out of it. Ch-ch-ch-ch-changes. Ch-ch-ch-changes. Where's your shame? You left us up to our next year. Time may change me, but you can't trace. Fascination, fascinate me. Oh, changes are taking the pace I'm going through. Ch-ch-ch-ch-changes. Ch-ch-ch-changes. Oh, look out, you're rock and roller. Gonna get older. Time may change me, but I can't trace time. I said now time may change me, but I can't trace get low, that one more.
Sentralen er stedet, og frykt ikke, kjære seere, for boka vi feirer i kveld faktisk i handel nå. Og en av de som skyld i det er du, selveste Torgrim Eggen. For hvem er han Tom Christensen som du møtte på kafé som kom opp med den ideen? Tom Christensen en gammel kompis. Jeg møtte han første gang, tror jeg, høsten 73. Da kom jeg hjem fra skolen, og jeg hørte bråk fra mitt værelse. Og mine søsken, jeg hadde bare et småsøsken, de hadde ikke lov til å spille mine plater, men det var en av mine plater, det var en av mine Bowie-plater, og der nede på mitt rom satt Tom Christensen og klinte med søsteren min. Det var vårt første møte. Ja, og siden så det blir mange barn, holdt på å si. Men i dag så feirer vi denne babyen, så du har bidratt mye til. Og hva synes du om kvelden så langt? Jo, fantastisk. Jeg har fått høre mange favorittlåter så langt. Ja, og jeg synes jo det som utrolig. Det her jo som nesten som lørdagsunderholdning på NRK i gamle dager. Det samler liksom familien. Her har du liksom røber, da. Altså det fra 18-åringer opp til godt voksne. Veldig bra. Og det litt av det som essensen i David Bowie. Hva det som tror du som X-faktoren her? Ja, det jo en lang karriere selvfølgelig, men så det også en sånn, for å bruke et veldig vanskelig ord, eklektisitet. Altså mannen har vært overalt, prøvd de fleste ting innenfor popmusikken, og alltid gjort det med en fantastisk gjennomføringsevne og stil. Og det, lekenhet i bunnen av det. Lekenhet i bunnen av det, og samtidig en veldig nysgjerrighet, intellektuell nysgjerrighet. Han har lest fryktelig mye. Han har brukt mye tid til å se på bilder. Han har brukt mye tid på å lytte til andre menneskers musikk og stjæle fra andre menneskers musikk, for all del. Men har han aldri sånn helt trynet og ikke kommet seg opp? Han har ikke trynet og ikke kommet seg opp, men trynet har han, det har jeg, ja, absolutt. Når da? Ja, det var en periode på 1980-tallet som ikke var spesielt bra. Og du nevner ikke navn. Ja, navnet er for så vidt allerede nevnt, det David Bowie. Ja, men hvor han trynet, hva han trynet i. Men samme det, han har gjort en del film, og han har gjort alt han har ville. Det virker som den lekenheten er helt ubegrenselig. Han klarte jo til med å klemme seg ut av seg en musikal til slutt. Ja da, og det er noe som man bare, en sånn fryktløshet og en sånn vilje, det må man bare ta av seg hatten for. Og det er ikke mange sånne kunstnere i det århundre som har gått. Jeg pleier å sammenligne Bowie med Picasso og med Miles Davis, og så det ikke så veldig mange flere. Men sånn, som musiker og skribent selv, tenkte du da når du oppdaget Bowie på 70-tallet at han skulle være så lenge? Jeg tror ikke man tenkte noen gang på 70-tallet at noen ting skulle vare. Det var under den kalde krigen, vet du. Og Bowie er på en måte en person som også inkorporerer den kalde krigen. Han var undergangsromantiker. Det finnes veldig mange musikalske og tekstmessige beviser på det. Men Varte gjorde det. Altså, jeg satt og telt etter, og de bidragene som jeg har i denne boka, det første eldste bidraget er fra 1980, og så det to artikler fra 2016, altså det et spenn på 36 år, hvor jeg har vært opptatt av denne figuren og det han har drevet med. Hva høydepunktene da, sånn, i forhold til det, hva du har med i boka? Som jeg har med i boka? Ja. Ja, nei, det skal ikke jeg ha sagt så veldig mye om hva som høydepunktene, men det var morsomt å se igjen en del av dette stoffet, for jeg hadde glemt hva som sto i disse artiklene. Det var gøy å finne min første Bowie-artikkel, en anmeldelse fra 1980 av Scary Monsters fra Nye Takter. Hva synes du da? Jeg tror faktisk utrolig nok at jeg står ved det jeg skrev i den artikkelen. Og da, hva skrev du? Jeg skrev det var en mesterverk. Ja. Men det var ikke alle. Det var ikke alle som var enige med deg.
Det vet jeg ikke. Nei, nei, kanskje ikke. For han leker jo litt der også, ikke sant? Plutselig kom jo, han... Jo, men vi hadde lært da I løpet av disse 10 årene, eller skal vi si 7 år, fordi jeg var ikke med hele 10 året som fan og lytter og sånne ting. Vi hadde lært at denne fyren kom fra bakhold og overrumplet oss. Og så føler jeg at på 1980-tallet så sluttet han litt med det, og da ble jeg litt desillusjonert. Det var det... Jeg skrev en artikkel om som står I denne boka om Tin Machine. Og den åpner med det at og det, dette året 1989, det ikke det? Noe sånt nå. Den artikkelen åpner med jeg trodde aldri jeg skulle skrive om David Bowie igjen. Husk på, dette var en helt annen tid. Generasjonene varte I cirka 45 minutter på 1970- og 80-tallet. Nå det liksom kjølt litt ned, alt det der da. Torgrim Eggen, det har vært en fryd å ha deg på scenen her, og les boka, for her får dere mye av Torgrim sine historier om Bowie og gamle og nye ting. Takk for at du kom. Tusen takk for at du fikk komme. With nothing and nothing can help.
can be heroes. We can be heroes. Just for one shadows. What's a revolution? No more free sets to heaven. Just walking talkie. Heaven or heart. Just big heads and drums. Speed of pagan, and it's no good. No. I am bored from the event. This fascist is so degrading. And it's no good.
take something to help me. Hope someone takes after me. Guess there's always a change in me. This time I know we could get it together. To find a merciless engine tonight. That would be crazy tonight. That's what I meant to say. To you. So the details fall away.
The shrieking of nothing is killing. Just pictures of Jap girls in synthesis in death. I ain't got no money and I ain't got no hair. But I'm hoping to kick, but the planet is glowing. Ashes to ashes, fun to funky. We know Major Tom's a junkie. Strung out in heaven's sight. Oslo sentrum settinga, og vi feirer faktisk utgivelsen av en bok om selveste David Bowie med en hyllestkonsert og lansering hvor vi snakker med noen av de som har bidratt. Og Marianne Jentegård, du har... Du jo en av de som drar ned gubbefaktoren i dette prosjektet. Men du ble bedt om, altså som tidligere redaktør av rockemagasinet Mute, og du har også hatt Vixen som et mer sånn style-moteblad, så ble du bedt om å skrive om David Bowie og hans stil. Og da tenkte jeg at nå kommer det en sånn ukeblad-sak med masse bilder av de ulike... Men det ble mye mer personlig. Bowie er jo en av de artister som virkelig har altså, gjort en så stor forandring for meg personlig, men også for hele verden. Altså, hvis man skal se en artist som perfekt greide å parre sammen musikk, mote, livsstil, kunst, drømmer, ja. Kunst, hva enn. Altså, han var sjangeroverskridende, grenseoverskridende, kjønnsoverskridende. På alle måter. Så da kan du ikke komme med noen sånn ukeblad-oppramsing da, kan du det? Nei, det går ikke. Det var veldig personlig det du skrev, ikke sant? Ja, men for meg er Bowie forhold, en av mine aller første store artister som gjorde at jeg skjønte at... Hva er det beste med musikk da? Hva er det aller beste med musikk? Ikke sant? Det snakker til sjelen din, det snakker til hjertet ditt. Og det forteller deg at uansett hvor kjipt du har det og hva som skjer i livet ditt, så finnes det noe der ute. Noe som er større enn deg selv. Det er noen som har vært igjennom det, noen som har levd gjennom hva enn du opplever. Og lagd noe flott ut av det.
Og for meg var David Bowie sånn. For meg var David Bowie en redning, noe å se opp til. Selvfølgelig også bare noe som viste at selvfølgelig kan du være opptatt av mote og musikk på samme tid. Selvfølgelig kan du kle deg høye hæler og gå med leppestift og likevel være tøffere enn de tøffeste gutta som du møtte på Lørenskog da, som jeg kom fra. Men Marianne, det er litt gøy i den boka her, for da kommer det stadig vekk frem av disse Oslo-guttene som vokste opp på 70-tallet. De tøffe macho-gutta? Nei, men at de torte liksom ikke helt å si at de digga Bowie, for han var femi, og han var, og da ble du stemplet som homo. Forstår du det? Jeg har jo veldig vanskelig for å sette meg inn i den der... Jeg er fra Lørenskog. Jeg er fra Lørenskog og var en outsider den gangen der. Så for meg så var jo David Bowie en sånn... Når han sang... En av de første sangene som jeg oppdaget med David Bowie var Rebel Rebel. Og når han synger... You got your mother in a whirl. She's not sure if you're a boy or a girl. Jeg bare... Yes! Dette her liker jeg. Det er jo opp... Det er jo det... Altså sånn, det spiller ingen rolle hvilken boks du passer inn i eller ikke passer inn i. Du lager din egen fremtid, du lager din egen drøm, og det var akkurat det David Bowie var for meg. Og det hadde vært helt umulig å kunne skrive en tekst om de fine kabuki-inspirerte kostymene hans uten å gå inn. Men allikevel, vi må snakke om det også. Det må vi selvfølgelig. Altså, ja, det er jo ikke tvil om at han har gått igjen. Altså, han er jo fremdeles i motebildet, og du har jo reist rundt i New York og Paris og sett. Er det mange som er inspirert av ham fremdeles? Men så, hele grunnen til at David Bowie fortsetter å inspirere og alltid vil fortsette å inspirere, er jo det at han var alltid sulten. Han så alltid etter ny inspirasjon. Som jeg skriver i boken, når jeg bodde i New York og DJ'et, så var det folk som fortalte om sånn, så du David Bowie? Han var på den klubben i går. Han så det der bandet som ingen ga det å komme og se. David Bowie var der. Han var fortsatt sulten, helt frem til slutten. Han lette alltid etter nytt talent. Om det var at han oppdaget Alexander McQueen, eller om han oppdager en japansk kunstner, mer enn scenekunstner, mer enn en vanlig kostymdesigner, og får han til å, sammen med han, kreere Ziggy Stardust, noe av det beste som noensinne har kommet på en konsert. Er du ikke enig? Ja! Det å harre talent, det å lete til noen andre som brenner på samme måte som deg, det gjorde David Bowie mer enn nesten noen annen artist som jeg kan tenke meg. På scenen i kveld så har vi sett masse ulike sjanger, men der ser du også en del ungdom med den karakteristiske røde sveisen. Den kommer aldri til å forsvinne. Nei, Gud av meg. Jeg er jo i nærheten av å bli oransje mange ganger. Men å få den fulle gullrotsveisen som man hadde i sånn Young Americans-perioden, eller full-blown rød liksom Ziggy Stardust Mohawk, det skulle være en mann eller kvinne for å bære, og det klarte han. Men hvordan klarte han det helt til slutt? Altså, han var jo kul helt til the bitter end. Og det å regissere sin egen bortgang da, som han gjorde med Black Star, det viser jo hvordan man inkorporerer kunsten i livet sitt hele veien. Og det er det jeg føler han gjorde. Han var sulten hele tiden. Han lette alltid etter nytt talent. Han var alltid til stede for å inspirere oss. Og han var alltid den outsider-astronauten som svevet der oppe. Som gjorde at jeg tenkte, når jeg hørte at han gikk bort, så tenkte jeg, det er jo ikke mulig. For han er jo ikke menneskelig. Les Marianne sin kjærlighetserklæring til David Bowie i boka. Takk for at du kom. Takk for at dere kom. There's nothing much to take.
an absolute beginner. But I'm absolutely sane. As long as we're together, the rest can go to hell. I absolutely love you. But we're absolute beginners. With eyes completely open, but matters all the same. Thank you.
Let me fly away with you. For my love is like the wind, oh, wild is the wind, wild is the wind. Give me more than one caress, satisfy this hungriness. Let the wind blow to your heart. Oh, wild is the wind. I still can hear those mandolins. You kiss me, and with your kiss, my life begins. Your spring to me. All things to me, don't you know your life? It's a like the leaves clings to the tree. Oh, my darling.
just behind the bridge. He lays it down. He frowns. Gee, my life's a funny thing. Am I still too young? He kissed her then and then. She took his ring, took his babies. It took him minutes, took her nowhere. Heaven knows she'd have taken anything but. She was a young American. Young American, young American. She was a young American. All right. She was a young American. Gotta laugh through the picture window. She finds a slinky vagabond. Coughs as he passes a Ford Mustang. But heaven forbid she'll take anything. But the freak in the top of a nothing raises to death and pops his hand. But showing nothing, this wounds like a song. She cried, where are all Papa's heroes gone? And all right, she was a young American. Young American, young American. She was a young American. All right, she was a young American. All the way from Washington. The breadwinner bangs off the bathroom floor. We live for just these 20 years. Do we have to die for the 50 more? All right, she was a young American. Young American, young American. She was a young American. All right, she was the young American. Do you remember President Nixon? Have you been a hung American? Just you and your idol sing thousands about leather, leather everywhere, and not a minute left from the ghetto. Well, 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 would you carry a razor in case, just in case of depression? Sit on your hands on the bus of survivors, blushing it all the ever shieldless. Where ain't that close to love? Well, ain't that close to love? Well, it ain't that Bobby doll. Her heart. Young American, she was a young American. All right, she was a young American. You ain't a pimpin', you ain't a hustler. A pimp's got a caddy and a lady got Chrysler. Black's got respect and white's got a soldier. Mama got cranks and look at your hands, say, I read the news today, oh. I got the sweetin', you got the feeding. Ain't there a man that can do no more? And ain't there a woman that can suck up the door? And if there a child that can hold without judging? If there a band that will write before they die? Ain't you glad that you still got faces? Ain't there one damn song that can make me break down and cry? All right, she was the young American. Young American. Young American, she was a young American. All right, she was a young American. Young American, young American, she was a young American. All right, she was a young American. She was a young American. Oh, right. She was a young American. Ziggy Stardust kom aldri til Norge, heter boka, og ute I dag. Vi hyller altså David Bowie. Og
Du må jo være et sannhetsvitne på hvordan det har vært her i dag. Du har jo suttet her bak og... Jeg tror jo det verste med koronaen at man må sette i ro. Ja, det faktisk det verste. Men det gjeng kjennes ikke i ro når du hører David Bowie låt her. Det fysisk umøgelig. Så heldigvis så gjeng land å flytte litt rundt på stolen. Altså. Du ser jo, har du sett så mye smil og glede? Alt for lenge siden. Og det helt fantastisk å være her i kveld og se så mye ansikt for det første. Og se så mye glede som elsker David Bowie. Det jeg regner med at alle... Ja, natt. Men... Jasmin, du har jo både bidratt på scenen og i boka. Hva tenkte du når du ble spurt? Hva skulle du skrive? Ja, nei. Når jeg ble spurt, så synes jeg det var en fantastisk ære. Og så tenkte jeg, å nei, i all verden, hva skal jeg skrive? Men jeg måtte jo tilbake til starten. Det var det som var viktig for meg, for det var der han traff meg, og det var da han traff meg. Og det var slik jeg ble kjent med han, og begynte å leve med han. Leve med han, ja. Jeg er misunnelig nå. Når var den starten? Det startet en gang mot slutten av 70-tallet, når en del av familien min flyttet fra London og hadde med seg litt forskjellig musikk, deriblant David Bowie. For hjemme i Haukeli, der jeg fra, der var det stort sett bare country eller hardrock. Og jeg var ikke så glad i country, men hardrock greide å svelge, liksom, så det var innenfor. Og så, gudskjelov, så kom David Bowie inn i livet mitt og redde meg fra alt det der. Men hvordan gjorde han det? Hva var det som... Hvilken verden åpnet seg for det? Han var så spesiell, han var så eksentrisk, så, og ved siden av all denne fantastiske musikken han laget, så torde han å sprenge alle grensene. Og det var ganske mye grenser på 70- og 80-tallet som... Tenk på der du bodde, litt av... Ja, og særlig der. Ja. Veldig, ja, jeg må jo forholde meg til det, for det var der jeg bodde. Og det var mye grenser som det var stort sett country det gikk i, og hvis du sprengte de grensene der, så var du litt utenfor. Men heldigvis så kom da David Bowie inn i livet mitt, thank God, og redda meg fra det country-helvetet. Asj. Og det er jo ikke så mange som fikk gå til sengs med ham hver kveld. Nei. Jeg flyttet jo på hybelen da jeg var 15 år, og tok med meg David Bowie. Jeg har han jo med meg i dag også. For dette var, hvis du holder i den toppen der, dette var jo han som hang på veggen min, på hybelen min, da jeg var 15 år. Og siden har du ikke sluppet taket, og faktisk har du begynt å gjøre Bowie selv. Ja, det har jeg. Og det er helt sånn. Ja, jeg var jo... Takk. Ja. Nei, det har jeg. Og jeg sneik meg med en duo som gjorde Bowie, og overbeviste deg om at jeg trengte å ha med meg, og det er jeg ustyrtelig glad for. Så det er jo helt fantastisk. En ting er å bli kjent med Bowie og lytte på ham når du er ung, og ta inn alle de greiene. En annen ting er å synge det selv. Det er helt spesielt, det må jeg si. Hvorfor det? Fordi at da blir du kjent med den på en helt annen måte, og så gjenger du enda mer inn i teksten, som Quicksand jeg sang her i kveld. Det å gange inn i teksten og bli kjent med, hva er det du egentlig sier? For når du er 15 år eller 16 år, så bare lytter du, og så er du litt sånn hjernedød og akkurat passe fornøyd. Men når du gjenger inn i teksten og faktisk hører at han synger om, så får du en ny opplevelse av det, og det er helt... Hva du tenkte når du fikk boka i hende? Du, jeg var så glad, og jeg tenkte, wow, for det første så var det så tung. Det var det første jeg tenkte. Ja. Oh my god, litt særlig. Er det gull? Ja. Ja. Og så begynner jeg å kikke inn, og så er det en nydelig bok. Det er en fantastisk fin bok. Ja, for den er jo tjukk. Han er tjukk, og han er tung. Og... Men når du begynner å bla inn og begynner å lese inn, så er det jo en høydare. Ja. Men han er ikke så lang. Du, i kveld så er det så deilig for meg, tok. Kunne si, nå skal du bare slappe av, så skal jeg utannonsere. Ja. Ja. For vi er faktisk kommet til veis ende i kveld. Vi takker alle som har sett på, alle i salen. Og så skal vi gi dere en liten musikalsk karamell som avslutning. Så takk og fortsett å hei på Bowie. Vi er straks tilbake med en ny bok. Er vi ikke det? Ja, takk. Ja. Så ha en riktig god kveld.
a god-awful small affair to the girl with the mousy hair. But her mommy is yelling no, and her daddy has told her to go. But her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream to the seat with the clearest view, and she's hooked to the silver screen. But the film is a saddening bore, for she's lived it 10 times or more. She could spit in the eyes of fools as they ask her to focus on sailors fighting in the dance hall. Oh man, look at those gay men go. It's the freakiest show. Take a look at the lawman beating up the wrong guy. Oh man, wonder if he'll ever know he's in the best-selling show. The film is a saddening boy, 'cause I wrote it 10 times or more. It's about to be written again as I ask you to focus on sailors fighting in the dance floor. Oh man, look at those caveman go. It's a freaky show. Take a look at the love the wrong guy. Oh man, wonder if he'll ever know he's in the best-selling show. Is there life on
he dresses like a queen. He can kick like a mule. He's a real mean team. We can love. Yes, we can love. Now my brother's back at home with his Beatles and his songs. He never got it off that revolution stuff. What a drag. Too many snacks. Well, I drunk a lot of wine and I'm feeling fine. Gonna raise some cat to bed. Is this concrete all around me or is it in my head? Yeah, I'm a dude. All the young dudes carry the news. Young dudes carry the news. All the young dudes carry the news. Young dudes carry the news. All the young dudes carry the news. All the young dudes carry the news. All the young dudes carry the news. Who got the news? Let's dance. Fulfill tonight is all.
Will I?